Vår oppgave blir egentlig tre ting. Det ene er å kartlegge status. Hva har vi av forskning, hva har vi av innsikt, hva trenger vi mer av? Og så må vi jo diskutere om liksom, hva må man regne med av kontroverser i et demokrati. Det er jo ikke sånn at ikke sant? Det finnes jo ikke noe perfekt system hvor alle har det fint, og det er jo bare Kardemommeby og kanskje knapt nok der. Men også skal vi foreslå tiltak. Og der står vi veldig fritt. Det er et åpent mandat. Vi er nødt til å prioritere og fokusere, tror jeg, for å få til noe. Men mitt håp er egentlig også at en del av den prosessen hvor vi kan få til en bred debatt, da, at vi trenger rett og slett en litt sånn dugnad hvor man blir bevisst på hvorfor vi har ytringsfrihet og hva vi skal bruke den til. Og ytringsfrihet har vi jo ikke for at vi skal ha en god anledning til å hate og true hverandre. Vi har ytringsfrihet fordi vi skal forsøke så godt som mulig å bringe inn alle meninger, alle synspunkter, og det skal være lett å få informasjon, sånn at vi har en opplyst samtale. Det er jo driveren bak ytringsfrihet. Og så er det jo mange ting som også, det man kanskje tenker at ikke det er noe stor verdi i, som også er bidrag i en offentlig samtale. Men jeg tror som Shabana sier at en del av dette handler om å avklare hva er problemer, hva må vi leve med, og jeg kjenner også at jeg har veldig sympati med Shabana som sier at hun har vendt seg til å få trusler. Veldig mange har ikke det. Og så er jo det, og det er jo den ene siden av det, sånn, hva skal man på en måte ikke akseptere? Men det er jo litt sånn som du nevner også, Kjersti, å finne ut av hva man skal akseptere. Fordi at man har jo, man snakker om at nå blir man så lett krenket, og når det gjelder humor, at hva er greit å snakke om, og hva er ikke greit om. Det må jo være en vanskelig problemstilling. Det er kjempevanskelig. Det er jo skikkelig vanskelig det vi skal gå i gang med. Det er det ikke noe tvil om. Men jeg synes jo ikke man må la være å forsøke å se om det er noen muligheter for å avstemme disse tingene. Og når det gjelder krenkelser, så er jo det er jo veldig komplisert, fordi det fører, som Shabana, det ordet Shabana har brukt i sted, nemlig at man sensurerer seg selv. Man på en måte orker ikke å stå i en storm, man orker ikke å få kritikken, enda det man kanskje gjør, for eksempel lager den karikaturtegningen som er skarp, da, så tegner du ikke den, for at du vet at det blir noen som hevder at nei, nå har du såret meg. Så det er akkurat i det grenselandet mellom hva må du regne med i et demokrati der alle skal få måte, optimalisere sitt mulighet for ytringer mot hva er ulovlig. Vi skal jo ikke bestemme hva ytringsfrihet skal handle om eller over andres ytringsfrihet, men det er noe med at vi er mennesker, vi blir såret, vi blir krenket, og det er ikke det at man kan, skal ikke forby det eller se ned på det, men hvordan håndterer vi krenkelser i dagens samfunn? Det er jo der det har gått over styr, ikke sant? Bare se på den SAS-saken nå den siste tiden, med den reklamen mot SAS hvor man ble så krenket at igjen en bombetrussel kommer. Og det har nesten blitt litt for mange sånne episoder, ikke bare mot selskaper, Telenor har opplevd det, men også privatpersoner. Så det også kartlegge den mislykkede håndteringen, den voldelige, aggressive håndteringen av krenkelser. Fordi ytringsfrihet handler jo om å også høre det vi ikke liker. Ikke sant? Tolerere det og reagere på det, ja. Og nå hører man jo dette på veldig mange nye plattformer, og det var jo tidligere kultur- og likestillingsminister Trine Skei Grande som startet arbeidet, og det handlet jo nettopp dette veldig mye om teknologi og teknologisk utvikling. Men så har jo dere fått litt kritikk, Kjersti, for at det er ikke noen med den spisskompetansen innen teknologi i kommisjonen. Nei, jeg har registrert den debatten. Altså, vi er jo oppnett av Kulturdepartementet, så det må Kulturdepartementet svare for, rett og slett, hvem som de har valgt og skal sitte der. Dere er vel i gang allerede med arbeidet. Det blir veldig spennende å følge med på og se hvilke konklusjoner dere kommer til etter hvert. Tusen takk for at dere kom til oss, begge to.